bra musikk i de bilene her. Hva sa du? Det bra musikk i de bilene? Veldig bra. Vi utrolig stolte over at Nordli Auto ønsker å bidra til en samarbeidsavtale med Moss Fotballklubb. Det viser at vi i 2017 har gjort mye riktig, i og med at en så seriøs og stor aktør som Nordli ønsker å samarbeide oss nå inn i 2018, og det vi veldig, veldig stolte av. Moss Fotballklubb inne i positiv og sportslig utvikling. Det gjelder både engasjement, åpenhet og ståpåvillig klubben. Dette noe Nordli Auto ønsket å være med på i samarbeid med Moss Fotballklubb. Det med stolthet i dag at Nordli Auto har undertegnet en samarbeidsavtale med Moss Fotballklubb. Nordli Auto ønsker Moss Fotballklubb lykke til videre med samarbeidsavtalen og det sportslige neste år. Ja, vi en stolt samarbeidspartner. Fornøyd. Veldig bra. Ser veldig bra ut. Absolutt. Nordli driver jo, er jo bil den driver med, og vi har vært så heldige at vi nå skal kjøre tre MFK-biler, tre svarte Passat GTE, hybridbiler, som genialt for oss, som skal ut i markedet og, og rulle rundt i veien i Moss. Nå har vi muligheten til å kjøre på strøm når vi småpendler, så de bilene fantastisk fine, og vi gleder oss til det, så det en god start på samarbeidet. Vi i Nordli Auto føler at det mye positiv aktivitet i klubben og i byen. Vi ønsker som mange andre å kunne bidra. Et godt samarbeid vil ikke bare glede oss begge, men også at vi jobber sammen mot felles mål og interesser i tiden som kommer.